Så for å få en slags forståelse for at det, nå reagerer jeg kraftig, men denne reaksjonen er ikke helt mal, eller den kan virke malplassert. Det er ikke noen grunn til å være så, ha så mye panikk eller være så redd her. Men det er et eller annet da, sannsynligvis i miljøet eller i situasjonen, som gjenskaper, eller som minner om opplevelsene fra fortiden, som da dukker opp gang på gang i livet vårt. Og hvis vi ikke ser sammenhengen, hvis vi ikke ser sammenhengen i livet vårt, så vil de sannsynligvis hele tiden dukke opp og bare skape mer og mer frykt og frarøve oss mer og mer kontroll, og angsten vil få et stadig på en måte hardere grep om oss. Så terapi går mye på å se sammenhenger, altså forstå, lage en helhetlig fortelling om meg selv, sånn at jeg her jeg sitter i dag kan forstå reaksjonene mine, også de reaksjonene som er for voldsomme i forhold til ting som har skjedd med meg tidligere i livet mitt. Og her er levereglene veldig gode redskaper, fordi de er veldig sånn, pedagogiske og gir veldig sånne lettfattelige forklaringer på sammenhengen mellom fortid og nåtid. En veldig god forståelse for hvordan vi ble den vi er i dag, på en måte. Og de fleste mennesker har noen sånne negative leveregler eller noen livsmønster som på en eller annen måte hemmer oss, som vi har med oss fra enten det er fra skole eller kjernefamilie eller barnehage. Som påvirker oss på en eller annen negativ måte. Så første skritt på, på en måte selvutviklingsprosess er da å sette navn på denne leveregelen. I den, for Hege så heter den, eller for Lene så heter den avvisning. For neste trinn er da å forstå sammenhengen, forstå bakgrunnen for denne leveregelen. Og så kommer da det neste trinnet. Trinn nummer tre handler om at man skal snakke til sitt indre barn. Det høres ut som sånn psykologiklisjé. Snakk til ditt indre barn. Men det å snakke til sitt indre barn er det akkurat, kanskje terminologien der er litt sånn på kanten, eller kan virke litt merkelig, men ideen er rett og slett at de følelsene og de traumene vi har fra tidlig alder er ofte frosset fast i oss på en eller annen måte, som vi snakket om da, vil gjenta seg også senere i livet. Så hvis man har vonde erfaringer gjennom oppveksten, og sterke følelser som ikke har blitt avklart, og barn har lite språk til å på en måte få plassert følelsene riktig, så følelsene er ofte litt sånn ut av kontekst. De svirrer rundt i oss som vonde opplevelser, ofte uten et språk eller uten en forståelse, uten en forklaring. Så det å se sammenhengen og det å forstå barnets smerte er en helt sentral del av det å endre seg. Men som voksne mennesker så har vi masse blokkeringsmekanismer, psykisk forsvar, som holder disse følelsene på avstand. Så vi lever på en måte videre og husker kanskje ikke barndommen vår i det hele tatt, eller husker ikke disse tingene som har skjedd med oss, og bruker kanskje ganske mye energi på å holde disse kraftige følelsene unna livet. Det er det som sliter mye på oss, er at det kreves ekstremt mye mental energi å holde vonde følelser på avstand. Det er som om vi må være dørvakt i vårt eget indre liv hele tiden, og det vil gå ut av konsentrasjonen vår, og vi på en måte sørger for at vi får psykiske spenninger i oss, som etter hvert kulminerer i en form for et eller annet symptom. Så vi blir ofte, mange av oss lever litt på flukt fra vårt eget liv, fordi det er sterke følelser i oss selv som vi ikke orker å face, og kanskje vi ikke orker å face det fordi vi ikke forstår sammenheng eller konteksten i det. Så når neste trinn i selvutviklingen handler om å snakke til sitt indre barn, så handler det om, og med bakgrunn av forståelsen du har for hvordan oppstod min negative leveregel eller mine destruktive livsmønster, så handler det om å
tenke tilbake, skape denne sammenhengen i vår egen historie, tenke tilbake på barndommen, og se, gjerne lete etter sånne, hva man kaller sånne sentrale opplevelser, de få tingene du er, noen husker ingenting, men noen har ofte sånne enkeltepisoder som de husker veldig, veldig tydelig. Og disse enkeltepisodene kan være veldig smertefulle, men for at de ikke skal fortsette å tuppe oss i ræva senere i livet, så mener i hvert fall Jon Klosko at disse minnebildene fra fortiden må du gå inn i, du må gjenkalle de, ha de her, se de og ta de opp gang på gang. Etter hvert som du tar frem disse minnebildene, går dypt inn i de flere ganger, så vil du etter hvert på en måte gjenkalle den følelsen som barnet hadde. Og det er den følelsen man skal ha tak i, den følelsen som er frosset fast og plutselig bare rammer deg senere i livet, det er den vi på en måte skal prøve å tine, og da må vi først gjenoppleve den som voksne. Det er litt sånn trikk i det der, for at man kan jo prøve dette på egen hånd, men hvis da disse minnebildene er så kraftige at man blir helt overkjørt, så bør man ikke gjøre det alene. Da må man ha hjelp av en terapeut eller noen som kan det. Så dette skal man være litt forsiktig med. Det er litt farlig å hoppe inn i en vond fortid hvis det blir en retraumatisering, at du bare blir fanget av akkurat den samme frykten, akkurat den samme panikken, og går rett ned med flagget. Så poenget her er at vi må ha det under kontrollerte omgivelser, og vite at vi er forankret i jeg er meg og jeg er voksen, men jeg har en del av meg selv, min historie. Det er ikke meg nå, men at vi sitter her og ser vår egen historie, at vi ikke er fanget av den. Det er det som det å forstå levereglene sine også, betyr at i stedet for å bare være den som er mislykka, eller være den som ingen egentlig orker å elske, eller som kommer til å avvise på slutt, altså, dette er min sannhet, så i stedet for å være dette, så ser vi dette. Det er terapiens vesen, også sånn med følelsen, altså, i stedet for å fanges av følelsen, så ser vi følelsen. Og det er jo disse trinnene, nesten alle disse trinnene handler om, og i stedet for å være et offer, altså en ubevisst gjentagelse av sin egen fortid, så blir man en bevisst iakttager av sitt eget liv, sånn at man unngår de samme livsfellene gang på gang på gang. Så når man da kan ta fram disse følelsene, se de og på en måte kjenne de, merke de, men ikke overveldes av de, så gjør man en veldig, veldig viktig jobb, og man kan da tine på en måte disse følelsene, ta de frem i lyset, og så vil da neste oppgave, så føl ditt indre barn, neste oppgave er trøst ditt indre barn. For at vi er voksne mennesker, og som voksne mennesker har vi også sterke sider og ressurser, og det barnet manglet noe, på en annen, kanskje det ble mobba, aldri sett, kritisert, etterlatt alene på kvelden, var livredd. Altså gå tilbake til disse situasjonene, kjenne hvor urettferdig det var, hvor vanskelig det var, hvor stor frykten var i dette barnet, og trøste det. Du hadde ikke, eventuelt i Lene sin situasjon, så hadde hun jo ikke noen foreldre til å trøste henne, for moren var full, hun kunne trøste henne av og til, men det var helt sporadisk, så hun må i voksen alder også trøste seg selv, og integrere dette barnet som en del av seg, i stedet for at det skal være noe som har frosset fast, og som gjentar seg i livet hennes, så må hun trøste det, tine det, og integrere det i seg selv, på en måte som skaper helhet og forståelse. Og det kan være en vanskelig prosess, men det er det samme som at i stedet for at vi blir da et ubevisst offer for fortiden vår, så tar vi den fram, ser den, føler den, trøster den, bruker den våre ressurser, den sterke siden av oss, til å trøste dette barnet, sånn at det blir en del av oss. I stedet for at vi fanges av det, så blir det da noe vi kan ta på fanget, på en måte å langsomt lege dette såret som har oppstått tidligere i livet.